Ты Боб, как? Мама, ты помай? Mamma, kan du ikke bremse litt? Er det mamma som feller de trærne? Mamma! Slutt å ødelegge skogen! Du kommer til å skade noen, som meg! Du hadde neppe ventet å se en prinsesse jage en bjørn gjennom skogen. Men det er greit. Jeg blir sjelden beskyldt for å oppføre meg som en prinsesse. Jeg er Merida, min fars datter. Der er han, Fergus, bjørnekongen av Dunbrough. Han lærte meg å ri en hest, svinge et sverd og skyte med pil og bue. Det å bestemme ved hoffet, det er min mors spesialitet. Dronning Eleanor, diplomaten. Hun prøver alltid å lære meg å bli en ordentlig prinsesse. Hun forstår meg ikke. Hun prøver ikke engang. Åh, skulle ønske at hun var annerledes. Her er et bra våpen! Kanskje jeg må tråkke på dem på en spesiell måte? En bue! Det er heksas feil alt sammen!
Lyktemenn. De vil føre meg tilbake til heksa. Da kan jeg få henne til å forvandle mamma tilbake. Mamma hadde sine egne planer for livet mitt. Hun brydde seg ikke noe om hva jeg ville. Så jeg stakk av og fant veien til heksas hytte. Fantes den i virkeligheten? Eller var den bare der fordi jeg ville det? Jeg befalte heksa å gi meg en trylleformel. Forlangte det som den fremtidige dronningen av Dunbroch. Åh, for en tosk jeg var. Steinene er fantastiske. Jeg lurer på om pappa har sett dem. Du! Du forvandlet moren min til en bjørn! Alt sammen er din skyld! Mitchell! Min skyld? Men hvordan kan jeg nekte den fremtidige dronningen av Dunbroch? Ja vel, men du lurte meg. Så mye sinne og mistro. Det var det som førte oss til denne situasjonen. Du står bak dette. Nei, denne trolldommen er langt eldre enn formelen som rammet moren din. For lenge siden begynte en bjørn født av urikelighet og mistro å vandre i denne skogen. Mardu! Mardu? Jo da, men udyr lever videre. Mardu hadde sitt liv av sinne og egoisme. Han vandrer ennå i skogen, der hans fortapte sjel forlærer kraften i de eldgamle steinene. Fordervelsen har sivet ut av steinene. Den forpester skogen og gjenoppliver alskens forferdelige skapninger fra tidligere tider. Harpier, alrunder og åndeulver. Jeg har forvridd min egen trolldom også, og gjort resultatene uforutsigbare. Moren din er berørt av den trolldommen nå. Mardus makt kommer fra skapningene han har fordervet. Du må overvinne skapningene for å rense veistenene og stanse pesten. Jeg? Hvorfor må jeg gjøre det? Fordi, tullejente, du er den beste bueskytteren i kongeriket. Er du ikke det da? Men kan jeg stole på deg? Uten tillit vil moren din være fanget slik for alltid. Vil du at hun skal ende opp som Mardu? Så klart ikke. Jeg har vel ikke noe valg da? Ah, det glemte jeg nesten. Her, ta den amuletten. Du vil trenge den for å rense den første veisteinen. Avsted, skynd deg! Mens vi står her i jabbel, har pesten allerede spredt seg hit til mitt eget hjem! Ja! Haha! Gi til å hjelpe meg mot monstrene! Hva er det jeg gjør? Denne skogen var farlig selv før pesten.
Det er så mørkt nå. Men det var skyggvidd på bare et øyeblikk siden. Hvis jeg kan ordne denne lunden, kan jeg kanskje kurere resten av skogen? Og mamma! Kanskje den gamle heksa snakket sant? Og det vil si at Mardu nettopp har vært her. Når dere er klare, skal jeg åpne nytt land som kan utforskes. Du må reise gjennom hvert land og rense alle veisteinene for å kurere pesten. Kanskje jeg bør prøve en jordamulett mot dem? Mardu! Han er visst enda sterkere enn heksa trodde. Takk for meg, lille mann. Dette greier du, Merida. Du må bare dra dit Mardu har vært og beseire skapningene. Bare slik kan du redde mamma. Det er stille. Dette lover ikke godt. Nå ser steinen, tja, den ser ikke ond ut i hvert fall. Bedre blir det ikke. Gutter? Nei, rakkerunger! Brødrene mine, Hamish, Hubert og Harris. Det finnes ingenting i hele landet vi ikke kan få tak i. Inkludert en forhekset kake. Ja, ja. Det virker som formelen passer dere bedre enn stakkars mamma. Kanskje dere kan hjelpe meg? Thank you.
Godt gjort, gutter. Hold dere nær meg og... Vær forsiktige. Låne like min kjære gamle far? Jeg skulle ønske moren min var annerledes, så jeg kunne endre skjebnen min. Bare et lite ønske. Men jeg fant snart ut at det ikke finnes små ønsker. Hjelpe deg. Jeg kan lage en salve som pappa lærte meg. Ikke vær redd, mamma. I disse hulene finner jeg ryllekroten jeg trenger. Bare gi meg et øyeblikk. Vær så god, kjære. Jeg har ordentlig å få tak på deg for å hjelpe bjørnen. Mor din. Jeg finner sikkert ryllekroten jeg trenger i tåkeheimen. Ikke at det var myrer i denne skog. Den planten ser farlig ut. Den skal ikke gå for nærme. Åh, dette treet må ha vært enormt! Ikke merke her. Halter? Det nytter ikke å lure. Jeg får vel bare bruke det.
mamma ska hämta mig. Hem till mamma och det är fort. Här. Detta hjälper mot skadan. Det är rätt och slett för många av dem. En gång mänsklig. Åh, hvis jeg ikke får renset vekk Madus pest, blir hun noen gang moren min igjen. Jeg lurer på hvem som bor her. Må være magisk.
Hvordan i all verden skal jeg komme forbi? Ah, der er dere! Sett i gang, gutter! Jeg pleide å gå turer i skogen med mamma og pappa. Jeg ville gitt mye for å gjøre det igjen. Og det snart. Jeg trodde jeg kjente skogen ut og inn, men jeg har aldri sett noe lignende. Enda et sverd! Thank you.
beste sverdet jeg noen gang har sett. Et bedre sverd gjør noe kort prosess mot monsterne. Ruinen av en landsby? Så gammelt! Så snart jeg er ryddet opp her, kommer jeg gjerne tilbake hit. Men ingenting skjedde. Jeg får vel bare prøve noe annet. Mardus forbannelse sprer seg. Jeg må stoppe det.
er god å ha i kamp. Thank you.
alle tilbake igjen. Ja, det var bedre.
har drømt om. Jeg gleder meg til å bruke den nye buen min. Nå vil jeg se hva denne buen duger til. Jeg har et sett sverd som er enda finere enn pappas!
Jeg føler meg ikke så bra. Jeg får finne et middel for helsa. Thank you.
min bue kan jeg takle hva som helst. Dette er buen jeg alltid har drømt om. Bedre blir det ikke. Bedre blir det ikke. Så dette blir neppe noe lettere, blir det vel? Hulene er enorme. Det er et eventyr. Thank you.
Jeg vil ta meg godt ut i dette.
hesten? Den trekker seg tilbake. Jeg gleder meg til å bruke den nye buen min. Nå vil jeg se hva denne buen duger til. Med en så fin bue kan jeg takle hva som helst. Det er så gjengjort. Mamma ville bruke matkassen på hvert eneste tre her inne. Thank you.
ser ut som en brødrene mine lagde til mamma. Det kan sikkert ikke smake stort være. Du skremmer meg ikke så lett! Nå har jeg nok buer til å bryne meg på alle skytterne i landet! Thank you.
Satan. Jeg kommer aldri livet forbi her uten. Brødrene mine! Sett i gang, gutter! Thank you.
bitteliten dutt. Ganske imponerende. Thank you.
En bue!
dette kunne jeg gjerne gått med. Jeg vil ikke vite hva en harpisk gjør for å bli på sko. Ah!
forbannelse. Den avtar. Skipene er så gamle og triste. Her er et bra våpen.
Nå må jeg lokke alle tilbake. Ja. Thank you.
Finne et middel for helsa. Jeg husker ennå hva heksa sa da hun ga meg formelen. Mardu. Bare litt til, så jeg har overvunnet forbannelsen din en gang for alle. Enda et sverd! Yeah.
Nå vil jeg se hva denne buen dukker til. Det var mye bedre. Det var absolutt verdt det. Bedre blir det ikke. Jeg setter pris på alt dere har gjort, gutter. Dere må love meg å være forsiktige. Det er en ondskap her. Nå er jeg nok buet til å bryne meg på alle skytterne I landet. Thank you.
absolutt verdt det. Thank you.
lei for det, mamma. Jeg forsto deg bare ikke. Jeg innser det nå. Mardu! Nei, mamma. Dette min motstander. Rekk ut hånden. Nå forstår jeg. Det gjaldt aldri bare veggteppe eller en trylleformel. All stoltheten, egoismen og sinne jeg har følt, det var det som skapte Mardu. Det som har holdt ham i liv gjennom århundrer. Det vil si at jeg må slåss mot ham alene. Ikke bare for mamma og guttene eller for fedrelandet. Jeg må gjøre det for min egen skyld. Thank you.
som holdt Mardu i live var forbannelsen. Alt sinne og mørke. Da den siste av skapningene var beseiret, forsvant Mardu i vinden. Hans forpinte sjel var fri. Nei, det finnes ingen små ønsker. Og ikke finnes det små slag heller. Men ferden var verdt det. Jeg beseiret Mardu. Jeg stanset den fæle pesten, og jeg gjenreiste kongeriket. Men først og fremst lærte jeg at det finnes bånd som ikke bør rives opp så lett. Jeg heter Merida, og jeg er fremdeles min fars datter. Men jeg innser nå at jeg er min mors datter også. Tapperhet, kamp, eventyr. Det betyr ingenting uten offervilje, pliktfølelse og ansvar. Det er en lærdom jeg har hatt stor nytte av som fremtidig dronning av Den Brå. Men den historien får vi ta en annen gang.